Da er vi direkte inne fra feltet og på det gjenlegget som vi driver og føler her litt. Skal vi snu kamera? Her ser vi at det begynner å spire. Det er fryktelig tørt. Det har vært lenge. Kunstgjødsla som var hatt ut for ei uke siden er fortsatt ikke oppløst. Vi driver med finpussen her. Det betyr at vi fer rundt og plukker stein, og da har vi den fantastiske luksusen at vi har med ungene våre som er steikende flinke og hjelper til med denne her manuelle jobben. Ole er muskuløs kar, så jeg må hjelpe til. Ellers så nærmer det seg kanskje slått. En uke eller to til så er det slått. Ikke her da, men her venter det vel på sprøyting etter hvert, men fortsatt må gresset vokse litt mer før vi kan sprøyte.